skal hjelpe meg å bære i dag, altså. Det er kjempefint. Så sykt mye å bære på nå som det er middagsselskap. Det er skikkelig ære å bli valgt til å være vertinne, da, eller hva? Du hørte riktig. Endelig skal bloggeren møtes her i Camillas palass. Vertinnen vår har stelt i stand et fantastisk måltid. Velkommen til bloggerkrigen, Home Edition. Halla, folkens! En fast stemning. Ja, kjempefest. Stod med gitar også her, da. Slenge det opp. Sier du ikke det? Det er spennende å se hva vertinnen har tilberedt. Så det er det som du synes er spennende? Nei, altså spenning er jo veldig relativt. Så hva gjør du til vanlig? En viktig del av vertinnerollen er jo å se representabel ut. Det er jo ikke noe gøy når vertinnen lukter kjøtt, liksom. You gotta look the part. For å liksom være en god vertinne, da. Gjestene våre er rett rundt svingen, og tre av bloggerne har fått et oppdrag. Ine skal få et hemmelig oppdrag. I bloggerkrigen kan alt skje. Mitt hemmelige oppdrag, det er å skape god stemning. Dette pokker hvordan jeg skal klare det, for jeg har lyst til å si noe frekt hver neste gang en av de idiotene åpner kjeften. Hei, hei! Hei! Velkommen til Cam's Place! Hei! Jeg mener, hei! Hyggelig at vi fikk komme. Kom igjen, veldig hyggelig. App, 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 app! Så ikke sitte der. Her skal du sitte. Du må se på ordkortene, vet du. Da foreslår jeg bare at vi begynner å spise. Man trenger ikke å vente når det er varm mat ifølge bordetiketten. Jeg fikk beskjed om å være general uten noe særlig retningslinje, så jeg tar bare kontroll der det trengs. Camilla, det her var en utsøkt saus. Har du laget den selv, eller? Ja. Helt fra bunn? Ja. Så flink du er. Jeg skjønner ikke helt hvorfor de andre ble så veldig imponert over den sausen. Det er jo bare å følge bruksanvisningen som står på posen. Ingen episode av bloggkrigen er komplett uten et bloggoppdrag. Nå skal knivene slipes, spydene spisses, og våpenet lades. Er deltakerne klare for krig? Brianna May! Gjennom å få lese opp det. Ok. Kveldens bloggoppdrag handler om popularitet. Skriv et blogginnlegg som får mange klikk og kommentarer. Den som har fått flest når kvelden er over, vinner oppdraget. Dere har 15 minutter på å løse oppdraget. Bruk kreativiteten deres. Lykke til! Den her, den vinner jeg dritlett. Herregud, man må bare vite hva folk googler for å vinne. Men det var Tone Damli, Jenny Skavlan, 6. Her er det viktig å kjøre safe. Fansen skal få det han vil ha. Bibelover 32, this one's for you. Det er viktig å gjøre bloggen attraktiv, og jeg mener at man gjør det ved å skape debatt. Ved å da velge et interessant tema som mange bryr seg om.
Nå er det på tide å vinne. Så nå skal jeg skrive om noe som jeg kan veldig mye om. Spille. Motepolitiet is in the room! Da var tiden ute, og alt er overlatt til leserne. Det eneste bloggerne kan gjøre nå, er å nyte resten av kvelden. Da synes generalen at det er på tide med litt underholdning. Da jeg fikk i oppdrag for å stå for underholdningen, så ble jeg jo selvfølgelig kjempeglad. Altså, jeg har alltid drømt om å gå på Idol-audition. Men jeg hater å stå i kø, sant? Så det er jo en kjempefin mulighet for meg å oppfylle drømmen min. Da er det veldig viktig at jeg står akkurat her, på krysset her, sånn. Altså, veldig viktig at dere gir meg ærlige tilbakemeldinger. Det er vel en god del ting jeg skulle vært ærlig om, men det kan jeg ikke være, for da blir det jo dårlig stemning. Halleluja! Den sangen der er den fineste som finnes, altså. Jeg synes det er helt utrolig at gitargutten har laget en så fin sang. Ja, skal vi bare gå rett i avgjørelsen da. En videre. Camilla? Tusen takk. Alex, gå inn på bloggen min og så klikker du drit mange ganger. Jeg er oppdatert, liksom. Seriøst, det funker. Bare gjør det. Beka, den går til deg. Har du noen spesielle jentekikkerten for tiden? Ja, jeg hadde faktisk en effektestudent her i forrige uke som hadde veldig bra utstråling og var veldig karismatisk, så hun kunne tenke meg å bli bedre kjent med. Espen, hvordan går det med deg og Monica? Nei, det går greit, altså, men hun har jo forandret statusen sin på Facebook da. Til single, men jeg tror det var face-rape, altså. Vet du hva? Nå er det nok. Vet du hva? Jeg har prøvd her å være snillere hele kvelden. Men din elskede Monica, hun puler hver eneste surfefyr hun kan finne nede i Australia. Hun hadde helt supert uten det, Espen. Og vet du hva? Den der sausen din, Camilla, den smakte jævlig. Men den smakte skikkelig posesaus. Jeg skjønte ikke helt den greia med den posen og sausen, ja. Og den hatten din, Beko. Herregud, så klein han ser ut. For en sur padd, ass. Når to personer sniker seg vekk for å snakke, så er det jo helt tydelig at det er baksnakking på gang. Men hvis du er så interessert igjen, kan du ikke bare søke noe på Facebook? Jeg har ikke Facebook. Du er blogger, og så har du ikke Facebook. Det er som 2011 uten kamelfargen, altså. Deltakerne skal nå bedømme hverandre ut fra sine individuelle oppdrag, og bestemme hvem som får med seg 10 poeng ekstra. Espen, sangen din varmet hjertet mitt som en varm is på en sommerdag. Så min stemme går til deg. Jeg skjønte aldri hva Ine sitt oppdrag var. Så min stemme går til Camilla for flott vertskap. Og så må hun være litt taktisk også. Det er en person som har klart å være veldig populær, både blant leserne og blant deltakerne. Vinneren av denne episoden er... Espen! Espen, kom ut, Espen! Flytt den døra! Flytt den døra! Jaaa!